Tja, de har spurt meg om jeg ville åpne møte. Så kom jeg til å tenke på det at for mange år siden så fikk jeg en tur til Etiopia. Jeg var med på misjonærkonferansen i Avasa, og det var det en islandsk misjonær som fortalte noe som jeg ikke har glemt. Han hadde arbeidet der nede i en plass etter Vaito, vi var også ned der og så. Blant et folk så heter Semai-folket, de teller ca. 8-10 000. Og det er ikke så veldig mange år siden at Guds ord for første gang ble forkynt for deg der nede. Og denne islandske misjonæren, han sa det at en Semaier, altså en ifra det folket der nede, han kunne si verden tenker han om Gud, når de aldri har hørt noen ting om han. Og en Semaier sa han, han har aldri i sitt liv hørt ordet frelse. Han kjenner heller ikke ordet nåde. Ja, det eksisterer ikke i hans språk. Han kjenner ikke ordet tilgivelse. Og han kjenner ikke engang ordet håp. Og da er du midt i det som Paulus skriver, at det var uten håp og uten Gud i verden. Ordet nåde, for eksempel, det er et ord som du finner i Bibelen, men det er veldig lite av det rundt i verden når det gjelder andre språk og andre religioner. Faktisk talt så, de gamle vikingene her i Norge, de hadde et ord for det. De kalte det grid. En krigsfange kunne få grid hvis han ble tatt, og altså slippe å dø. Han kunne få grid. Og jeg har lurt på hvor i verden disse hatske og farlige vikingene kunne ha slik et fint ord i sitt språk. Og jeg har snakket med folk som har greia på historie og greia på språk. Og jeg hadde et forslag til en av dem, og så sier jeg det at disse vikingene, de for over til England. Der hørte de ordet grace. Miskunn, nåde. Dette tog de med seg hjem. Og her ble ordet grace til grit. Jeg tror det er mye i deg. Ikke engang i Japan så kjenner de ordet nåde. Men litt tilbake der nede i Vaito, de kjente ikke ordet frelse, nåde, tilgivelse og håp. Så skal vi forkynne om verdens frelser, som er full av nåde, og i han har du tilgivelse, og i han eier du et levende håp. Og så, hvordan i verden skal du nå inn til et folk med Guds ord når det er slik? De forstår i hele tatt ikke hva du snakker om. Jeg spurte en gang en misjonær om det, så han heter Olav Fjose, noen av dere kjenner han. Jeg spurte han hvordan i verden gjør det når det kom til et område der så Jesu navn overhovedet ikke var kjent. Hvordan begynte det da? Der skjedde ofte et under, sa Fjose. Det begynte slik. Folket stokk opp for noe, et under som var uforklarlig for dem, et uttrykk for Guds makt. Og det er kanskje en hel del av dere som har hørt beretningen om Kari Krossøy og Olga Handeland, så ville gå opp på et høyt fjell i Etiopia, så heter Bansafjellet, og oppe på den plassen så drev folket med avgudsdyrkelse og offret til djevelen.
en forferdelig sak. Og disse to misjonærkvinnene, de ville gå opp og se hva som var der oppe. De tok på seg noen blomstrette kjoler, og så gikk de opp på fjellet. Og hva de så der oppe, forteller ikke historien noe om. Men folket nede på sletta, de ble så urolige. Folket der nede da. For det var en trollmann, en gang i tiden, som hadde sagt det. Det skal komme en tid da hvite kvinner skal gå opp over Bansafjellet, klett i blomster. Da den tid kommer, da er mi makt brutt. Det var et vitnesbyrd om Guds makt. Og det er klart, når du står overfor så vanskelige ting, så jeg nå har prøvd å skissere opp, så blir du veldig avhengig av Gud, at han må gi ord og hjelpe folk til å høre Guds ord og lære det. Og jeg tror det er like viktig for oss i dag at vi er avhengige av Gud i det vi gjør. Jeg for min part, jeg har så lett fare fort av gårde og stole på andre ting, men jeg er helt avhengig av det som Gud kan gi. Det var bare noen enkle tanker jeg hadde til åpning, og det er et ord i Bibelen da til slutt som jeg vil sitere om Kristus. Det står i Efeserbrevet: han kom og forkynte fred for dere som var langt borte. Jeg har snakket om noen som var langt borte. For de som var langt borte, og for de som var nær ved. Skal vi be til Gud sammen? Vi ber i Jesu Kristi navn til deg, du evige gode Gud. Om du kunne gi oss en god stund over ifra ditt ord. Du vet, vi har hvert vårt vi sliter med. Ting som er vanskelig. Og vi ber også for familiene våre, slekter våre. Hjelp oss å være slike vitne for deg, at det kunne merkes at vi var sammen med deg. Så ber vi for hver en misjonær. Vi ber også for alle som lir for evangeliets skyld. Så ber vi om signing over han som skal dele ordet videre her i dag. Vi takker deg for anledningen til å høre det. Amen.